Vi har masse olje og gass, gjenværende ressurser av olje og gass igjen på norsk sokkel. Og det masse igjen der å gjøres, både fordi at vi skal utvikle ny teknologi, så vi kan utvide mer, vi skal redusere utslippene våre på det også, og verdens befolkning, den øker og øker med ett helt Tyskland hvert eneste år. Vi skal ha mange ut av fattigdom, og alle disse kommer til å trenge energi. Så og I tillegg så det viktig fordi at vi skal utvikle enda mer fornybar energi, og for å kunne få til det, så vi nødt til å ha gass som støtter den energiformen I mixen. Så du har tro på at det blir en god del nye arbeidsplasser I energibransjen? Massevis! Massevis! Og alle ungdommene som der ute, som lurer på hva de skal gjøre, og som har et hode og et hjerte for fremtiden, de burde søke seg inn på utdanningsløp, som gjør at de kan komme inn I denne bransjen. Og det massevis av muligheter, ikke bare én retning. Du behøver ikke være økonom, du behøver ikke kunne sånne ting, men du må tenke at hva det vi skal leve av I fremtiden, hvordan det vi skal få tak I den energien som vi I Norge trenger, og som verden trenger.